I fritt fall handler om den mentale oppløsningen til en person som tilsynelatende er normal for omverdenen. Som profilerer i USA hadde Didrik sett sin andel av ferske åsteder. Det som for kort tid siden hadde vært et levende menneske i stand til å tenke, elske og hate, var nå redusert til en livløs masse av kjøtt, blod og bein. Didrik tok politiskolen opprinnelig i Norge og ville veldig gjerne bli politi. Men så begynte han i politi og fant ut at han passet ikke politi. Han var litt for følsom. Han er en sånn person som også har medfølelse med gjerningspersonen. Derfor var det litt vanskelig å kombinere det med å være i politiet. Det er en sånn krim hvor du får lov å være med og løse mysteriet. Det har jo vært fantastisk gøy å skrive bok. Ja, det er som å være forelsket.